sammen, velkommen til The Sims 4. Ja, vi skal spille Sims 4. Jeg hadde tenkt å spille det fordi jeg hadde lyst. Og jeg spiller helt alene fordi Nico er ikke på Skype. Så da må jeg spille litt alene. Så da jeg hadde jeg spille litt alene. Vi gikk ikke for det akkurat nå. Så ja, da blir det Sims 4. Velkommen til Sims 4. Dere vet hva Sims 4 er. Dere vet hva Sims er. Hvis ikke, så finner du ut der. Ja. Dere vet hva Sims er. Ok. Vi skal lage en ny karakter. Og det skal være en god gammel meg. Gjøp til meg! Fyne! Huser du? Jeg heter ikke det da. La meg se. Alright, popularitet, bonus og selskapelig. Selskapelige simmer bygger opp vennskapelige forhold til det. Natur samler, vinner sjeldent, utspekulerer og sleip, utspekulerer og sleipe stimmer, utfører kraftigere og mer vellykkede slemme handlinger. Ok, kjærlighet, bonus for lovende. Nei. Og så er jeg fortsatt en kvinne. Jeg er en kvinne. Nei, jeg er en kvinne. Oekse! Det er en mann. Det kan jeg se. Munter, tullebok, selvsikker, romantisk, geni, aktiv, bråsom, kreativ, lystig. Nerd, perfeksjonist, matomstyr. Bokform. Wow! Wow, that's me, man! Yumba! Insider. Litt så siden jeg elsker å være med i klubber, og er som regel mest fornøyd når de har venner i nærheten. Jeg er snill. Hoho! Nei, jeg får nok ikke til å ha meetup. Aldri vet, men aldri det kan skje. Her har vi altså en sånn lærejakke. Det ser ganske bra ut allerede. Det er sånn... Noe sånt. Sånn pleier jeg å gå i bær. Den der blir kul. Den der er min. Sånn bukser du har på deg, dude! Ja, men det der var litt mer normalt. Sånne ting, jeg trenger noe på, jeg.
sover med sokker på, det er ikke bra. Alright. Hvem har valgt disse greiene til han her? Den er nice. Jeg tar det. Ah! Ok. Jeg tror vi er ferdige der, så skal vi se. Yes. Yeah. Så bra. Ai. Nice. Guserud. Nice. Picture, man. Alright, så jeg skal ikke lage mitt eget hus. Willow Creek. Så her skal jeg velge mitt eget hus da. Ja. Her har vi Hellemyra. Vi har et strømhus her. Vi har et ekkebo. Og vi har 1000 hytta. Så vi kan ikke velge mot noen andre. Se på han her da. Hvem ville ikke blitt sammen med han her? Liksom seriøst. Se på dette huset her da. Jeg mener... Det er liksom, det ser liksom så kantet og rart ut, liksom. Det ser ikke helt riktig ut egentlig. Alright, det jeg vil nå er at du skal gå ut, inn. Og så skal du få deg en jobb. Finn en jobb. Ok. Ok. Velg en karriere for Elias. Forsker. Lege. Politibetjent. Astronaut. Entertainer. Hemmelig agent. Idrettsutøver. Kriminell. Kulinarisk. Maler. Næringsliv, skribent, teknoguru. Jeg kunne jo valgt noe her man kan spille med, da. Politi, lege. Jeg vil være lege. Altså, ok. Hva er dette her? Liksom, unnskyld, vi er i 2016. Hvem har sånn her? Liksom, du er... Jeg mener... Huset er sikkert ganske gammel. Hva er det? Grav. Du, hva er det der for noe? Kristall. Jeg sier meg at jeg får... Kristall. Ciao. Oh, jibs. Hva fikk du? Kunada. Elias gravde opp et skattekart. Dette kommer definitivt til å føle til noe stort. Wow! En stund før selve gravingen. Wow! Hvis vi finner masse penger nå, så ok, vi er damesøkerne. Vi skal ha dame med en gang. Wow. Det der er femnail! Nice. Se på... Nei, gammel. Se på det her, da. Nei, stopp! Katrina. Hun så ikke så veldig glad ut akkurat nå. Ikke min type. Nei, vel, det er min type! Oh god, gammel mann, altså. Så, opp. Vent. Hey, girl! Vennlig introduksjon. Nå skal dere se hvordan jeg snakker med damer.
Oh. Hun skjeder seg. Vovobi. Olaba. Flurbus. Narskål smiva. Ja, ja. Snakk om det er best. Har. Ah, blant. Benarb. Ja, skarbish. Cesare. Sure. Yubosa. Niara. Push-ups? Nei, dere snakker med dere her. Ah. Du, her er treningskvinna. Ah. Where's Bibdo? Ja, ok, snakk med hverandre. Gjør en etterligning. Takk er det. Blablabla. For Reiki, Shep Marmu. Fy søren, altså, kan ikke du bare... Sarde, ja, Vigido. Benarb. Leap spell by Shep. Jessene, ja? Ah. Winox, Boish, Varspa. That's an oi fullerb. Teebs, Chefinaz, Nabim, Rabaza. Lovo. Fimpy. Nei, din gamle mann. Du får ikke lov til å ta henne med til huset og gi henne litt godteri. Og sånt. Så creepy. Kasib. Steve. Tevene. Ten. Yabano. Narsko smiba. Nei. La meg få for noen minutt. Eller jeg tror nummeren hennes faktisk lagres. Der kommer en dame. Det der ser ganske rart ut. Det ser ut som om vi driver med en film. Bare ba. Hvordan ser det ut med huet på simmene? Det kommer ikke til å gi meg mareritt, som jeg finner shot igjen. Look at those eyeballs. Æsj. Ok, der kommer du på nytt. Kanskje vi bør gjøre det samme som henne, jogger. Så tror hun at vi jogger. Og trener masse. Come on, jogg. Det var ikke en veldig lang jogg. I hvert fall løpe 5 kilometer, da. Hvor er det? Løp i 2 kilometer. Nei. Ok, kanskje bør gå igjen. Der er hjemmet ditt. Der er det. Jeg lukk feil hus. Ok, gå på dats. Jesus Christ, ok? Skvatt mer enn på en av selvfølgelig. Haha, lol, stream. Yeah, jeg gjorde det feil. Nå vil jeg at du skal ete noe mat. Dette er kjøkkenet vår ikke så veldig kult satt opp, synes jeg. Fikse litt på det. Hvis jeg putter det. Fikk litt grann. Kjøkkenet meg der, kan det ikke det mye bedre? Ok, spis lunsj, salat, makaroni og ost, eller ostesmørbrød? Ostesmørbrød. Ostesmørbrød. Når har det jobben din starter? Oi, veldig. Ukomfortabel lukt fra dårlig kjøleskap. Ja, billig kjøleskap, dårlig kjøleskap lukter ikke spesielt godt. Vent da, jeg vil ikke bruke opp alle filmene med én gang i stille. Det er jo bare bullshit. Jeg er også sorry for Dave som satt og så på stil. Det der er creepy. Det er bare noe som... Nei, jeg skal bare gå hit og bare se noen som står og stirrer inn i huset mitt. Nei, F off. Brutsch. Ja, ha det. Vent nå litt. Hvorfor står det at han er uvenn med meg? Hvorfor er jeg uvenn med deg? Det ser ut som om han dreper meg eller noe annet. Jeg er glad jeg ikke svarte. Tenk sånn at han angriper meg eller noe annet, da. Herregud. Tøff start her i nabolaget, hæ? Det var nøydig. Det så ganske godt ut. Jeg skal spise kjøttkaker, potetmos, makaronistuing. Jeg gleder meg til mat. Jeg er så sulten. Jeg blir sulten av å se på deg spise. Kan jeg få litt? Minrap!
Du tar bilder av maten din, og så legger du det på Insta. Veldig bra. Eller Snapchat. Eller Simchat. Eller Instasim. Eller Simbook. Det kan godt hende. Ok, det var en veldig tøff start. Først å prøve at hun kommer og drepe meg. Dama avgist oss, men tar vi nummer hennes. Prat med. Så en glad tekst til. Så en glad tekst til henne. Kom igjen. Hun må i... Det der er plass, ikke sant? Ja. Orb! Nurchel! Katarina opptak. Ja, da får vi sånn se på TV da, så se på noe romantikk. Og gjøre så klart hvordan det kommer. Hvordan gjør man romantikk? Det kan du lære hos meg. Ok, nå vil jeg at du skal gå og ta deg en dusj her. Ta en dusj, og så vil jeg at du skal... Nå har jeg jobbet 13 timer, så du kan fortsatt få henne. Da blir det litt natt sammen med Katarina. Kalle jente. Yikes! Be very Katrinar, som Glaffy Flazzle! Call me. Nei. Dorna Kladazoi! Katrinar opptaker det nå. Katrinar blåklapp nå. Fortsatt. Call me. Nei, ikke gjør det, please. Jeg er creepy. Ok, hva skal vi gjøre nå? Wow, dude! Sup! Jeg steller meg her, ja. Hey. Wow. Ah. Look at this. Se på han der, bodybuilder, eller? Stopp! Se på han. Pause da, drittspill. Ingenting funker når jeg rekorder. Great. Alright, hvor er du? Å, du gikk her, ja. Stopp da! Ok, ja, du har litt energi. Spør henne om du kommer over nå, da. Send flørtete tekst til Katarina. Ja da, baby! Come on! Ah! Glem! Hva skjer nå? Ingenting. Du skal bare ignorere meg. Ah, vel. Merkid til Blefko! Oh, Kenesuk! Kenesuk. Vel, hva skal vi gjøre da, mister? Ok, det er ikke noe post. Har vi post? Nei. Nei, da bør vi... Kan du lese det her ennå? Kan du lese det? Jeg kan selge det. Bekinja? Plasser i verden. Hvor plasserte du den? Den der er dyr. Plasserte du nettopp... Kastet du nettopp et sjøroverkart? Hva? Hvorfor lagde jeg deg? Jeg trodde du liksom kunne bli smart eller noe sånt da. Men nei. Det er tid for å legge seg. Og skru av alle lysa i huset. Første natt i senga. Vel, da tror jeg skal slutte episoden der. Og tusen takk for å så på denne veldig korte, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Episoden, ikke veldig mye vi fikk gjort, jeg vet det, var litt kjedelig. Jeg skal gjøre neste video litt bedre. Jeg trodde å trykke på pause på spillet. Ja, vi snakkes. Pys. Abonner, lik, pys. I'm so in love with you.